Sendingen presenteres av Sparebanken Sør. Vi flyttet inn her i går, men nå begynner vi allerede å bli varme i trøya. Det er spåløse, ja. Hva de kan det? Nei, det er ikke for de. Jeg tror vi må ha litt musikk. Ja, det må vi nå. Det var aldri meg som ble det, men nå er det. Ja, så flott. Fantastisk. Men du, vi skal jo ha fest i kveld, Rund. Gratulerer med dagen, Ingeborg. Benytte muligheten. Ja. Jeg skal lave en ny vise. Ja, i dag snur sola, og det er jo en oppmuntrende ting. Og så er det jo en oppmuntrende kar vi skal ha besøk av i dag som dagens nissegjest. Han, jeg ser ikke han veldig sur. Jeg synes han har en sprudlende latter og en sprudlende pågangsmot. Han er en entreprenør, liker å bidra til fellesskapet, har vært saltende god i Lyngdal-køpet og i mange andre prosjekter. En ekte Lyngdal, selv om han faktisk er flyttet til Vennestad, så tror jeg absolutt at jeg har mine ord i behold når jeg sier at Lyngdal er i hans hjerte. Vi er veldig glad for å ønske ildsjel og god gutt William Foss velkommen som dagens nissegjest. Takk for det. Hei, William. Hei. Hvordan er det at du ville komme her til Klokkegården? Ja, det var moro å bli spurt. Jeg klarer jo ikke. Jeg må begynne med Vennestad. Nå introduserte jo jeg at du hadde Lyngdal i ditt hjerte. Sa jeg noe feil da? Nei. Nei. Det er jo mange som spør, ja, du har blitt Vennestad nå, sier de. Men jeg sier jo at jeg blir jo alltid Lyngdal selv om jeg bor i Vennestad. Ja, for du er jo glad i Lyngdal. Jeg er jo veldig glad i Lyngdal, for det er som deg. Ja. Lyngdal har jo en god kultur. Hva vil du si at en av de gode tingene med Lyngdal er? Nei, du sa jo akkurat kultur, så jeg vil jo si at det der det at vi i Lyngdal løfter i flokk og alltid på en måte prøver å få til. Jeg tror ikke vi prøver å få til ting ihop mange ganger, at vi er gode på det. Ja. Og jeg tror det er derfor vi får til mange ting, altså. Ja, det er jeg helt enig med deg. Og du har jo vært en som har vært med å få til. Lyngdal Cup var på vei ned. Da begynte vi færre påmeldt, og så gjorde dere en snuoperasjon. Ja, da gjorde vi jo en snuoperasjon. Vi så at det var nødvendig, for tiden forandrer seg. Mm. Det som har vært gjort før i Lyngdal Cup i alle år, det har etter mitt hoved vært veldig bra i grunn. Mm. Men der kommer nye tider, og da må du ha nye virkemidler, holdt jeg på å si. Hva gjorde dere da? Nei, det vi gjorde denne gangen var rett og slett at vi så at i og med tiden forandrer seg, og folk stiller strengere krav, og de forlanger meg som mer enn bare å spille en fotballkamp. De forlanger at det skjer ting rundt, og ja. De kjeder seg fort hvis ikke noen finner på noen aktiviteter for dem, og så videre, ikke sant? Og da, så, nå har vi jo egentlig snudd om og ned på alt. Vi har kort tatt inn på lengden på køppen, og vi har løft om kanskje litt flere kamper enn de hadde tidligere, og mye, mye mer aktiviteter på stadionet og området rundt enn det var før. Og jeg har hørt at du ligger på madrassen her på stadionet under Lyngdal Cup. Ja, du har nok hørt rett. Ja. Men det å jobbe i lønnslig null, William, det som gjør at du drives av det? Nei, jeg er jo mer eller mindre vokst opp på den stadionet, ikke sant? Vi bodde jo veldig nærme, både meg og den, når vi vokste opp og inn til stadionet. Og jeg har vært der forferdelig mye i oppveksten, og jeg er veldig takknemlig for at det har vært en fin plass å gå for meg og for mine unger også. Og da når de ble større og ikke med i idrettslaget lenger og har flyttet fra Lyngdal, så var det jo naturlig for meg å bare fortsette å engasjere meg når jeg fikk muligheten til det. Og så har jeg i grunn bare fortsette med det selv om jeg flyttet til Vennestad også, altså. Og det er egentlig givende, så jeg får mye igjen for det også. En biorika jobb i Lønse 0. Ja, men ja, på en måte, du blir jo rik på opplevelser. Ja, jeg skulle si, just å si, du blir kanskje ikke rik på penger, men du blir rik på mye annet. Ja, ja, og det er bra. Hei, det med deg. Ja. Så du ser at Lyngdal Cup antageligvis er i lysende fremtid og fremover? Ja, det tror jeg faktisk også. Men det som jeg ser er jo at du må endre deg hvert eneste år. Det som er godt nok i år, det er ikke godt nok til neste år. Så du må bli bedre og bedre hvert år. Hvis ikke du er blant de beste, så må du legge ned. Ja. Og det ser vi på mange andre køper nå. Ja, og det tror jeg er en lur strategi, så jeg ønsker dere virkelig lykke til. Ja, tusen takk. Det trenger vi. Ja, så spoler vi inn til jul, og det er klart at Vennedølen feirer vel også jul på et eller annet vis. Ja, det gjør de. Det... Hvordan er din julefeiring? Nei, jeg har jo en kone som er fryktelig glad i jul, og
Og jeg vil si det er langt over... Så du må stille med nissen du har på i hele desember? Ja, det! Hun hadde nok likt det. Ja. Men hun pyntet jo altså til jul i... Jeg tror det er sånn... Nesten i begynnelsen av november, altså. Ja, så det, så det, okay. For da gjør dere tilbake. Jeg kan hilse og si at jeg har innført 8 søndager i advent, og det bør hun også gjøre. Ja, det tror jeg hun ville likt veldig godt. Ja, for jeg tenker Søren heller, vi bør ikke bare ha 4 de en gang til 8 lys. Da må han faktisk begynne i november. Ja, da er det det, må jo det. Du er kanskje vokst opp med juletorsk? Nei, jeg er vokst opp med egentlig kalkun til julemiddag. På litt amerikanske? Ja, det har vi fremdeles da, ja? Faktisk. Er det, altså. Men er det du som stender med gryda? Nei. Det er, jeg får faktisk ikke lov til det, og det tror jeg er lurt. Men mer deg er god til det som kommer etterpå. Ja, mye er det. Ja, så bra. Og sier det, og det er veldig gøy å lage mat til folk som er veldig gode til å spise mat. Hvordan salgner du de fremtiden da, tror du, William? Tja. Jeg synes jo Lyngdal har hatt, jeg vet ikke om jeg, det er jo alltid vanskelig å spå om fremtiden, sier de jo. Ja, det er det. Men jeg synes jo Lyngdal har hatt en utrolig utvikling i forferdelig mange år, og det har vi jo selvfølgelig, må vi jo være takknemlig overfor mange for at det har vært en sånn utvikling. Og hvordan det ser, jeg ser egentlig for meg at det ikke kanskje er så mye annerledes enn nå, altså. Jeg synes vi, Lyngdal er det jo fantastisk, altså. Så men jeg er så redd at dugnadsordner skal dø, for den har vi vært gode på i Lyngdal. Ja, vi var fantastisk gode, og jeg ser i Vennesla for eksempel, der er de jo gode på den. Mm-hmm. Men de sier jo i Vennesla, og jeg har jo sagt i flere år i Lyngdal, at i forhold til mye erfaring med kanskje for mange år siden jeg var i Tenkor og var leder der, og nå i idrettslaget, de årene, alle årene jeg har vært i idrettslaget, så synes jeg jo at man kan se at den dugnadsånden er jo ikke det det var. Og det er jo mange grunner til det. Det er jo ingenting kritikk egentlig for folk å si det. Det er bare det at tiden forandrer seg der jo. Jeg vet det. Ja. Du, William, det var utrolig koselig å ha deg her, og jeg blir jo sånn litt av godt humør av deg. Du er jo på en måte litt sånn energibult. Ja, jeg følte meg som jeg hadde mye energi før. Jeg føler ikke det alltid nå lenger, så det var hyggelig sagt til deg. Jeg er glad du sa det. Men ta det til deg. Takk, takk. Men når du en gang er på tur i Lyngdal, så skal du rett og slett gå på Edgar. De har jo spandert de her gode, hva det heter, kanelsnurrene og kopper kaffe. Ja. Du er veldig spent på hvem er din gjest på den kaféen? Ja, det var altså faktisk sånn at jeg synes at... det var så mange jeg kunne ha tenkt å spørre om dette, men du spørte meg om jeg ville komme her, det var jo på grunn av jeg var med i Lyngdal Cup. Og da har jo vi en sånn en kar som er ambassadør for oss, som heter Zlatko Tripic. Han har vi hørt om. Ja. Ja, han har du hørt om. Fantastisk. Zlatko er en fin fyr. Ja, han er en fantastisk fyr, og han sier alltid ja, og han har jo ganske mye... Når vi skal markedsføre cupen, så er det faktisk ganske viktig bare å bidra med navnet sitt, så det er ganske viktig for Zlatko. Så jeg håper Zlatko har tid en gang han er i Lyngdal til å være med meg og gå der, så kan vi samtidig planlegge litt for Lyngdal Cup 2024. Men jeg har to jenter som er bestefar til, som bor i Sandnes, og de har jo da blitt vikingsupportere. Ja. Og det vi synger hjemme hos dere er Zlatko Tripic, vi har Tripic, vi tror ikke dere forstår. Han kommer fra Lyngdal, er splitterpine gal, vi har Zlatko Tripic. Så det er jo godt at roverredningen har fått noe tilbake. Ja, fantastisk. Så bra, Zlatko. En kjempefin fyr, og du og William får et hyggelig kafébesøk. Du har ikke mer nisse, Jens? Jo. Her har vi en nisse og et minne for at du har vært med her. Tusen takk. Det var snillt, takk. Det var også så fint som han var. Og hos William får den nissen det godt. Ja, det gjør han. Da blir det han og Jorunn Stiansen og hele pakken. Så det blir fint. Du, veldig flott at du kom. Vi har en engel her som heter Gabriella. Nå vil hun drysse litt lykke over deg. Ja, det er jo nydelig. Oi. Nå ble det kvitt. Oi, oi, oi. Fantastisk. Ingeborg. Ja. Nå hadde vi det så koselig. Jeg er ikke sikker om vi får det etter det, for det er ikke noe som skjer. Nå kommer den ubegynnede gjesten. Er du sikker? Ja. Kan vi ikke hoppe over? Nei, dessverre. Ok, dagens ubudne gjest. Du, vet du hva, Ingeborg og Jens? I dag er det solsnudagen. Selv om dere har lyst, i kveld blir det den mørkeste natta i hele året. Det gjør jo, for da skjer det alltid så mye rart på solsnudagen. Men i kveld skal vi ha sånn solsnufest, tenkte jeg her i Klokkegården.
Så vi skal feire at sola er i ferd med å snu. Blir ikke det gøy? Ja, det tror jeg blir fantastisk. Så vi skal ha skikkelig... Åh! For i alle verdens land er jo klissblaut! Hva du er for en ramp? Olemann! Jaha? Og hva gjør Olemann? Jeg er manisk slem! Jeg greier ikke å bli snill! Gutt, jeg får ingen julegave i år! Nei, det gjør jeg ikke! Nei! Det var det, Olemann. I all verden, du kan ikke... Slutt! Jeg har lyst til... Nå må jeg sette meg. Det er ikke meningen! Nei? Det skjønner jeg, men hva er det? Manisk slem? Ja! Er du så... Ja, men dette gjør jeg jo ikke bra når nissen kommer. Du, kan du reise deg litt? Ja. Ja, det var ikke meningen. Nei, men det var bra. Det er ikke for seg stupe. Jeg må sette. Ja, ok. Ja. Hva er det du holder på med? Jeg får ingen gave av nissen. Nei, det gjør du ikke. Det gjør du ikke. Se der. Hva er det jeg skulle se på? Hva er dette for noe? Hva er det du gjør? Pass dere barn! Herre... Unnskyld! Jeg har ikke meninger! Du, dette her gjør ikke bra for deg. Du ser ikke en gave til jul. Vi må tilkalle engelen Gabrielle. Gabrielle! Kan du få denne gutten til å bli snill igjen? Ja, hva skal du få til her? Nå skal du bli så snill. Ikke sant? Det virker! Er du snill, vet du? Nå kommer du til å få julegave. Vi trenger litt julemusikk. Han er blitt snill gutt, Steinar, nå. Så nå får han gave til jul. Vi setter over til dagens julestjerne. Jeg heter Katrine Studien. I dag skal jeg synge Christmas Shoes. Og så har vi med noen flotte femteklassinger her fra Årnes skole. Så de skal hjelpe meg litt på slutten der. Litt trist sang, men med et veldig fint budskap. It was almost Christmas time, and there I stood in another line, trying to buy the last gift or two, not really in a Christmas mood. Standing right in front of me was a little boy waiting anxiously, pacing round like little boys do. And in his hands he held a pair of shoes. And his clothes were worn and old, he was dirty from head to toe. And when it came his time to pay, I couldn't believe what I heard him say. Sir, I wanna buy these shoes for my mama, please. It's Christmas Eve and these shoes are just her size. Could you hurry, sir? Daddy says there's not much time. You see, she's been sick for quite a while, and I know these shoes will make her smile, and I want her to look beautiful if Mama meets Jesus tonight.
They counted pennies for what seemed like years, and the cashier said, son, there's not enough here. He searched his pockets frantically, and then he turned and he looked at me. He said, oh, Mama made Christmas good at her house, though most years she just did without. Tell me, sir, what am I gonna do? Somehow I've gotta buy her these Christmas shoes. So I let the money down, I just had to help him out. And I'll never forget that look on his face when he said, oh, Mama's gonna look so great. Sir, I wanna buy these shoes for my mama, please. It's Christmas Eve and these shoes are just her size. Or could you hurry, sir? Daddy says there's not much time. You see, she's been sick for quite a while, and I know these shoes will make her smile, and I want her to look beautiful if Mama meets Jesus tonight. I knew I caught a glimpse of heaven's love as he thanked me and ran out. I knew that God had sent that little boy to remind me what Christmas is all about. Sir, I wanna buy these shoes for my mama, please. It's Christmas Eve and these shoes are just her size. If Mama meets Jesus tonight, I wanna to look beautiful. If Mama meets Jesus tonight. Det var veldig fint. På den mørkeste dagen i året, så synes jeg dette lyste fint opp. Tusen takk, Katrine. Tusen takk, dere fra Årnøy skole. Da får vi resten gå inn i stua til Rutt og se hva som er i ferd med å skje der. Ja, det blir moro! Ja vel, Rutt. Du har tatt en tur inn i misjonsstua. Ja, nå følte jeg så farlig, for nå lakket det alli mot jord, og jeg saknet Trygve så uendelig, og så tykte jeg det var så godt å titte her og se på de gamle prestene og finne en grann trøst i det. Ja, så du har det ganske leit. Jeg saknet Trygve, jeg må si det, men så gleder jeg meg til jord, og så... Ja, da så er jeg jo lille Trygve her. Ja, men du var knallgod til å bovle. Jeg synes kanskje du skal begynne å bovle, Rutt. Ja, jeg er nok en talent for det. Ja. Og det kan jeg godt gjøre, ja da. Der er mye en kan muntre seg opp. Men, og bevare seg. Nei, sånn. God dag, ja. Hei, kan jeg bare hive meg ned her, liksom? Oi, oi, oi! Så koser jeg! Du, har ikke vi møttes før en gang? Ja, vi gjorde det, og du sång så nydelig! Og takk for det! Jeg synger bare rent glede, liksom, så... Men jeg følte liksom det, med den connectionen mellom oss, altså, og jeg... Jeg synes det at kanskje vi skulle egentlig bli litt sånn veninder, jeg synes faktisk det. Ja, det hadde vært koselig. Ja, men det synes jeg vi skulle, for det at jeg er egentlig en sånn god lyttere. Ja, jeg er veldig god til å lytte når jeg liksom bare kommer inn på folk. Ja, just det, det er godt å prøve. Det er liksom noe av min greie, det er faktisk det.
Ja, for da har jo ikke jeg hatt det så litt her i det siste med Trygve. Nei, ikke sant. Det er som homsemannen min, det er det jeg sier. Det er liksom sånn, ikke sant. Det går opp og det går ned og liksom sånn. Ja. Det gjør faktisk det. Så det må en på en måte bare tåle. Og det tror jeg egentlig at vi kan finne greit ut av. Liksom sånn, jeg kan godt gi deg noen råd og hint og sånt og henne gjennom. Ja. Ja, for det er viktig å prate om det liksom, og få det ut på en måte. For det er så godt å prate om det, ja, som at du har noen som kan, at du har noen som liksom kan lytte på deg. Ja, det er viktig altså, det er faktisk det. Jeg kunne ikke... Ja, det koser meg, ny venninne. Ja, jo, det er alltid moro det, og det kan lytte til værelsen, og jeg tror vi kan finne ut av det også. Så. Ja, det tror jeg jo altså, for dette var veldig... Holdt ikke du på å skulle Hardangerlefse da? Ja, jeg skulle... Og du, Hardangerlefse, og gud, jeg var i Hardanger en gang, men da var det mest sånne sider det gikk på. Jeg heter, jeg drikker ikke den der sideren. Ja, men den er det epler i alle falarier, det er nydelig, jeg synes faktisk det. Hansemannen min, han tog en kanne på kleiva. Akkurat. Sier du det? Jeg synes dere skal gå bort til stua og bage litt til Hardanger. Du, de hadde gjort seg altså. Ja, det er det bare på. Det dreier seg jo om oppmuntring her. Det dreier seg om oppmuntring, men der finner vi mest ut av det i Postmann Vegges posthus. Vi tar en tur bort der. Du, så gilt dette penger jeg altså. Skjønne, nok en gang velkommen til Vega Posthus. Nå nærmer det seg den store dagen. Så ja, vi har noe spennende å gå til vente. Hverdagshilten, den må vi starte med som vi pleier. Skal vi nå se. Der var kortet, og hvor er den? Der var den. Skal vi se. Oi, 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 mye snadder, og ikke minst chili. Tenk å chille ned en bit nå etter disse hektiske dagene, he? Fantastisk. Hvem? Du, det er Arild på Kiwi, de kan hente det der, og det er han som har gitt alle disse gavene. Fantastisk, Arild. Tusen takk, Arild. Takk skal du ha, Arild. Du er en god mann. Hvem er da dagens hverdagshelt? Karin Litland Byremo. En svigermor som varter opp for alle rundt seg til enhver tid. Sender med middag hjem til oss, lager ekstra mat om det hun egentlig skal servere, ikke faller oss i smak, bevares. Kjøper brus med sukker selv om alle andre drikker uten. Hun overrasker stadig med ting. Hun er en hverdagshelt som vi er glad i, og som vi setter stor pris på. Vi er heldige som har deg til svigermor. Så er du ganske så heldig som har oss til svigersønner. God jul, klem fra Andreas og Jan Edvin. Gratulerer, Karin. Ja vel, Bente, du har et veldig fint bilde hos deg. Det er en tilbakevendt Lyngdøl. Ja, hun har bodd i Rogaland i mange år, nå er hun Lyngdøl. Det er hun. Det er Brita Mjølhus som har malt dette bildet, og det var ifra... Det er ifra Seler, det er jo der jeg har hytte, og det er en nydelig plass. Se hvor fint det er. Sørlandsidull på sitt beste. Ja, og hun har jo maleritt til salg, så det er bare å ta kontakt med henne. Hun bor i Oftebro, hun har selgt mye på dyrsku, og hun har bilder fra forskjellige plasser, og også sånne blomsterbilder og naturbilder, altså hun er veldig flink. Takk, tusen takk, Brita. Vi har i tillegg noen andre gaver her. Hvor har vi da, Jens? Vi har Coop Extra. Og så har vi Ingeborg. Hva er det du skulle si? Elkjøp. Da sier jeg et indisk matkurs fra Gladys Vimme, bare glede. Og så sier jeg forbeauto. Tusen takk til alle dere som har gitt gaver over i dag. Da sier vi nå er det nisselotteriet! Thank you.
denne solsnudagen så er vi nå ferdig her fra klokkegården. Vi har hatt det trivelig, Bjørn. Nok en gang en trivelig dag, ja. Nå snur sola for de som liker det. Og så må dere ha en riktig god kveld, for jeg vil takke for at dere har følt dere her fra klokkegården. Vi har en dagens deltaker på realityen Jakten på Nissekongen, og han her tror jeg er god sjans. Det er en farsunds gutt som har funnet kjærligheten i Lyngdal, kan jeg godt forstå. Han heter Jarl André Stølen. Han er god til å skyde, men om han treffer blink på realityen, det gjenstår å se, men jeg tror han har en god sjans. En veldig koselig kar. Jarl André og alle vi i klokkegården ønsker takk for i dag. Og så ses vi i morgen, håper jeg. Takk for i dag, og ha det bra!